LO-lederen og NHO-sjefen forsto plutselig at de hadde fått samme idé. Er den ideen et columbi-egg, et slags gullegg, eller er det en tankegang som vil bekrefte at en må offre noen egg for å lage en god omelett? Det spør Politisk kvarter om, som sender fra NHOs årskonferanse. God morgen, NHO-sjef Kristin Skogen Lund. God morgen. Bærekraftalternativet har du og LO-lederen døpt denne nye ideen vi snakker om. Og det er du som snakker om egg i Dagens Næringsliv i dag. Du sier du har gått verpesjuk med denne ideen i hele høst. Hva er denne ideen dere nå har klekket ut? Ja, altså idé og idé. Jeg tror det bunner ut i at vi nok begge har følt veldig på de utfordringene vi står overfor. Og da får man et veldig behov for å vise vei, ha noen løsninger, ha noen svar. Og så slo det meg at kanskje ikke det å ha svaren akkurat nå er mulig, men i hvert fall det å tilnærme seg utfordringene på riktig måte. Det var nok det bunnet ut i. Og så hadde vi en felles konferanse her for en måneds tid siden, hvor jeg sa dette til Gerd, og så var det nesten litt komisk, for hun hadde jo tenkt veldig mange av de samme tankene, og så fant vi ut at kanskje i stedet for å prøve å sitte hver for oss og finne svarene, så handler det om å bli enige om en slags felles forpliktelse til å gå inn i dette og finne de brede forlikene som jeg tror vi er avhengig av å ha. En felles forpliktelse, men mer konkret, LO-leder Gerd Kristiansen, hva ligger i bærekraftalternativet? Ja, nei, det ligger jo det at vi skal finne løsninger for arbeidslivet, sånn at vi bygger et sterkt og godt arbeidsliv fremover. Det handler om alle de utfordringene som vi har. Vi har masse arbeidsledige, vi har mange flyktninger som skal inn i arbeidslivet, vi har klimautfordringer, altså der står utfordringer i kø. Og ingenting er vel bedre enn at vi bruker den norske modellen og løser ting sammen, sånn som vi har tradisjon for å gjøre. Så dette er jo egentlig ikke noe nytt, men vi prøver å sette et navn på det for å få oppmerksomhet rundt det, og for å få folk til å skjønne at skal vi klare å få dette til, så må partene i arbeidslivet være en viktig del. Det er inspirert av 90-tallets solidaritetsalternativ, forstår jeg. Hva er det der som inspirerer LO da? Nei, det som inspirerer oss i solidaritetsalternativet, det var jo at man klarte å komme over den kneika som man var inne i da. Men nå så er jo utfordringen så mye, mye bredere enn de var den gangen. Vi utfordres blant annet av det som skal diskuteres på denne konferansen, nemlig det at vi får veldig mye ny teknologi inn i systemet som kanskje vil gjøre at vi trenger endret kompetanse, at vi trenger andre mennesker til å gjøre en del jobber. Så utfordringen står i kø. Og Lund, med et bakteppe av automatisering, arbeidsløse, en oljepris som er rekordlav, så kunne en jo tenkt seg at dette var konfliktdrivende. Men nå framstår dere jo i Dagens Næringsliv i dag som verdens beste venner. Hvorfor det? Altså, mange av disse temaene har tradisjonelt vært konfliktdrivende, men jeg tror vi er i en erkjennelse av at dette er ikke oss mot dem, det er vi mot utfordringene. Dette er felles utfordringer, og de treffer jo arbeidsgiverne like sterkt som de treffer arbeidstakerne. Og jeg tror ikke vi har alle svarene, men jeg er veldig overbevist om at dette vil vi løse bedre sammen enn i konflikt. Kristiansen, forplikter du deg og dine medlemmer med dette til å avstå fra reell lønnsvekst? Nei, det gjør jeg ikke. Men du må gå med på moderasjon. At vi er nødt å føre et ansvarlig oppgjør, ja, det er det vel ingen tvil om. Men hvor vi skal lande hen, det kan ikke jeg stå her og si noe om i dag. Men det er det der med å ofre noen egg for å få en god omelett, da. Du legger kanskje bort noen av de heftigste kravene i praksis for å få en sånn allianse? Ja, det er det noe LO er kjent for, så er det vel å være ansvarlig i utfordrende tider. Og det skal vi også være i år. Så langt kan jeg vel i hvert fall gå. Ok, men hva skal medlemmerne dine forvente da? Altså, har du ikke da i realiteten sagt at det blir ingen stor lønnsvekst i den situasjonen vi står nå?
Nej, jag har inte sagt det. Och det medlemmen ska förvänta framöver, det är hårt arbete för att klara och komma oss över den knäcka vi är inne i. Utfordringen är forskjellig i forskjellige sektorer, så att det blir nog inte lika tufft för alla, men vi ser ju ringvirkningen av det som sker i oljesektorn. Det är ju inte bara där det nu är uppsägelser och permitteringar. Det ser vi i hotellnäringen, det ser vi hos frisören. Det ser vi i offentlig sektor. Altså. Og da blir det viktigere å berge jobbene enn ja. Lønnsvekst. Absolutt. Hvor viktig, Lunde, er det for deg med moderat lønnsvekst i dette bærekraftalternativet? Det er jo en viktig del av det, og det Gerda kaller kollektiv fornuft, jeg er jo innforstått med at det må gjelde alle. Og så har vi en del andre utfordringer også. Altså, vi må løse pensjonsfloken. Den er vrien, men vi er enige om at vi må gyve løs på det. Og det er en felles utfordring vi har. Så dette, det er andre elementer i dette her også. Og så har jeg lyst til å bare nevne det som blir nevnt om digitaliseringen. Ikke sant? Det er lett å tenke at det er en utfordring bare for arbeidstakerne. Men den vil jo i aller høyeste grad utfordre arbeidsgivers mulighet til å ha kompetanse fast knyttet til seg. Så det er like mye et arbeidsgiverspørsmål i dette. Og vi kommer til å møte utfordringer med arbeidstidsordninger, med ansettelsesformer, med skatt. Legging med reguleringer, altså det er veldig mange ting som blir omfattet av disse endringene. Og der ønsker jo dere tradisjonelt en god del liberaliseringer. Kjøper ikke du, Kristiansen, en del av arbeidsgiversiden sine premiss med en slik allianse da? Nei, det gjør jeg ikke. Og mulighetene til å komme oss fremover, mulighetene til å skape vekst i arbeidslivet nå fremover, det betyr jo at vi på begge sider er nødt til å gi noe for å få det til. Og det har vi også tradisjon for å gjøre. Så her handler det jo ikke om at den ene kaster alle sine prinsipper på båten, men vi skal finne ting ut sammen, og da kan det gå en smule hardt for seg også innimellom. Et politisk begrep som er veldig vinnende er jo dette med ulikskap. Skogen Lund, har du med denne alliansen forpliktet deg til å kjempe mot økende ulikskap? Men vi har jo aldri vært for økende ulikhet heller. Altså det likhetssamfunnet Norge er, det er et gode, men det likhetssamfunnet, det kommer til å bli utfordret. Og når vi da snakker om nødvendige endringer, kall det gjerne liberaliseringer, så er det nettopp fordi vi må tilpasse for å kunne bevare det beste av det vi har, at vi er nødt til å gjøre dette. Hvis du stritter imot, så vil endringene komme uansett, men de vil da kanskje ikke komme på dine premisser, og du vil ikke kunne gripe mulighetene de også så fører ja, med seg. Så ja, du vil kjempe mot økende ulikskap. Ja. Det norske systemet er et treparts samarbeid, og når dere to ønsker et slikt alternativ, så er det en tredje part som er viktig, og det er myndighetene. Og Torbjørn Røe Isaksen, du forstår her som regjeringen sin representant i den sammenhengen. Hva er din første respons på dette utspillet? Det er at når det viktigste nå er å trygge arbeidsplasser og skape arbeidsplasser gjennom det som ikke bare er en kneik, men en veldig langsiktig og vanskelig omstilling for Norge, så er det å bruke trepartssamarbeid og bruke det beste i den norske modellen utrolig viktig. Og da, det kommer jo fra en lærdom vi har hatt gjennom historien om at hvis alle slåss mot alle hele tiden, så taper vi alle på det til slutt. Så jeg synes det er et veldig godt initiativ, og så forstår jeg jo selvfølgelig at hverken LO eller NHO har alle løsningene ferdig, og man gir jo heller ikke opp sine primærstandpunkter eller krav, men det som har vist seg gjennom norsk historie, det er jo at hvis vi viser ansvarlighet, hvis vi viser moderasjon gjennom vanskelige tider, særlig gjennom omstilling, så gjør det at vi både klarer å trygge arbeidsplassene bedre og klarer å skape flere nye arbeidsplasser. Men så skal det da komme noen krav, sant, fra disse to organisasjonene til myndighetene, og en del av det gjelder ditt område, utdanningssystemet. Kristin Skogen Lund, hvordan mener du regjeringen må endre utdanningssystemet vår for at vi skal klare denne nye digitale revolusjonen som arbeidslivet står overfor? Altså, nå ligger det allerede veldig mange gode intensjoner på det området, men jeg tenker at det handler nok om å satse enda hardere. Jeg tror vi må starte innsatsen tidlig, gjerne allerede i barnehagene, og så tror jeg
grunnskolelærere trenger bedre digital kompetanse for å kunne formidle den til barna. Hva slags teknologikunnskap skal vi ha i barnehagene da? Det må selvfølgelig være lek, men altså jeg ser det som en stor fordel at vi har barn som vokser opp og blir naturlig fortrolige med digital teknologi. Veldig mange barn blir det allerede, men ikke alle har den muligheten, ikke sant? Og så tenker jeg at vi må nok også belage oss på større fleksibilitet i skoleløpet. Vi må kunne gi alle en mulighet til å få mestringsfølelse, og alle får ikke det gjennom et standardisert løp, så det å kunne ha litt ulike innganger til dette, gjerne ha muligheten for noe til å komme raskere ut i arbeid, ikke sant, hvis ikke teori er tingen for dem. Men i bunn og grunn så handler jo dette om at kravet til kontinuerlig læring og ny kunnskap, det vil øke kraftig, ikke bare i utdanningssystemet, men også i arbeidslivet. Isaksen, overordnet først, takler vårt utdanningssystem de store teknologiske endringene vi står i nå? Ikke nødvendigvis, og vårt utdanningssystem takler heller ikke nødvendigvis de truslene mot verdien av likeverd eller like muligheter som vi ser nå. Jeg vil si at noe av det aller viktigste for å redusere forskjellene i et samfunn, eller holde forskjellene små, det er et godt skolesystem. Det er best mulig start i livet for alle barn, alle skolebarn, uavhengig av hvor de kommer fra. Og så har nok skolen en viktig jobb i for eksempel å sørge for at barna lærer seg å bruke digitale verktøy. Men vi kommer i barnehagen? Altså gjerne i barnehagen også, hvis de vil det. Og det er klart, altså de fleste som har 3-4-5-åringer i dag vet jo at de, hvis man har iPad eller hvis man har mobiltelefon, så er barna ganske kjappe på å grabbe tak i det og lære seg det. Men du mener jo ikke at disse verktøyene er det viktigste svaret. Nei, for det var det andre jeg skulle si. Jeg tror kanskje den aller viktigste oppgaven til skolen, det er også å lære barna om fallgruvene ved det, og hvordan man skal bruke det riktig. Og det betyr for eksempel at det blir ikke mer læring i skolen hvis barna sitter med mobiltelefonen oppe hele tiden, for å si det sånn. Det tror jeg ingen lærere mener at de skal heller. Det blir heller ikke bedre læring hvis barna ikke forstår at selv om det er masse informasjon tilgjengelig på internett, så må du vite hvor den kommer fra, om kilden er troverdig, og hvordan du skal bruke den. Så der er det viktig også å ikke glemme det vi har snakket om i mange år med lesing, skriving, grunnleggende ferdigheter, men samtidig bruke det også til å møte og ta i bruk nye digitale verktøy. Skogen Lund, du vil bruke... Kritisk sans. Det er det viktigste en kan ha. Du vil bruke konferansen til å peke på det du kaller en tredje vei i utdanningsløpet. Hva er det? Ja, vi blir ikke så mye fokus på det i dag, men det vi har snakket om er at det vi ser er den aller viktigste problemet med frafall, da, ikke sant? Det er hvis man da ikke kommer ut i noen form for aktivitet. De som slutter tidlig på skolen, men får seg relevant arbeidspraksis, de går det bra med. Så det kan være helt greit å gå tidlig ut i arbeid, så lenge du da får en anledning til å mestre og tilegne deg kompetanse i den settingen. Og det skal være en formell kompetanse som man da skal kunne få i bedriftene? Ja, og så kan man jo heller ta det man trenger av teori senere i løpet, men okay. At det skal være fullt mulig å gå ut i arbeid fra grunnskolen i ordnede former, det har vi stor tro på. Et løp utenom videregående skole da? Ja. Hvordan høres dette ut, Isaksen? Vi trenger et tilbud for de elevene som reelt sett ikke vil ha en sjanse til å gjennomføre vanlig videregående skole. Og det kommer vi til å ganske snart gjøre obligatorisk i alle fylker, at det må man ha. Men det vil jo bare være en start da likevel. Så jeg mener at vi trenger flere elever som får et type praktisk rettet, mindre teoritung tilbud. Men så synes jeg også det er viktig at vi ikke bruker... Men vil du ha et sånt tilbud utenfor videregående? Nei, altså det må være en del av den. Det må gå inn i den samme lærlingssystemet og videregående skolesystemet som vi har i dag. Det synes jeg er viktig. Så synes jeg også at det er viktig at vi holder fast på den aller beste veien inn i arbeidslivet og den beste utdannelsen. Det er å ta et fagbrev. Norge har et skrikende behov etter faglært arbeidskraft. Vi kommer til å mangle 90 000 fagarbeidere, både i privat og offentlig sektor, i 2030. Så hvis man har lyst til å gjøre et godt valg, så er det å ta et fagbrev. Så må vi sørge for at flere får lærlingeplass. Det er det avgjørende. Skogen Lund, din modell, den kan ikke legge opp til å formalisere et B-lag, da? Nei, det er absolutt ikke, det er ikke meningen. Og hele poenget er at dette er ikke et B-lag, for vi ser at folk som får tilegnet seg kompetanse gjennom arbeid, de blir mestringsdyktige, de. Og det siste jeg har lyst til å nevne på dette her er alle de
som dessverre da allerede har falt utenfor arbeid eller utdanning, og som kanskje har en manglende mestring, vi har en tendens til at de ender opp med et helserelatert løp. Vi må jo ikke skyve dem ut i passivitet, der må vi bruke ressursene på å få gitt dem nødvendig kompetanse og arbeidspraksis, slik at de har en mulighet til å komme inn i arbeidslivet. Isaksen, kort og slutt. Det er veldig kort sagt, så er det bedre at du får praksis, komme deg ut i arbeidslivet, få erfaring tidlig, enn at du bare dropper ut av skolen og havner på NAV. Mm. Takk til Torbjørn Røe Isaksen, Kristin Skogen Lund og Gerd Kristiansen. NHOs årskonferanse den kan du følge med på gjennom å følge NRK sine sendinger utover dagen, blant annet på NRK1. I studio, Håvard Grønli.